God morgen, kjære venner, og velkommen til denne YouTube- og undervisningskanalen Jesus Corner, til en ny sending i det mektige og det dyrebare navnet Jesus Kristus. Halleluja! I dag, venner, så skal jeg komme inn på et veldig, veldig viktig emne. Et evne som er mye dypere enn kanskje mange innbiller seg og tenker. Et emne som er viktig i den grad at det er iblant oss, det lever der ute, skjult iblant oss. Og vi tenker ikke alltid over konsekvensene av den påvirkning som, hva da? Som musikken kan gjøre med våre liv. Dere vet, musikk, det er ikke bare musikk. Musikk, det er ånd. Musikk, det er uttrykk. Musikk, det kommer innenfra. Og det er hva som bor inni mennesket som avgjør det som kommer ut av mennesket. Og her er det to verdener der. Vi har en menneskelig verden. Det vanlige menneskelige der ute, kjøttet, det som blir påvirket av menneskets kjødelige gang. Og så har vi mørkets rike. Det vil si Satan, hans fallende engler og demoner. Og så har vi da Guds rike. Men en ting er sikkert. En menneskes verden, den ligger i det onde. Og menneskes verden, det påvirkes av det onde. Derfor skal vi være obs på dem som utfører, og hva vi tar til oss av budskap der ute i verden. Budskap, skjulte budskap, som da er i musikken. Jeg satt her på morgenen i dag. Jeg har søkt Herren og skrevet litt på en tale, og hadde egentlig tenkt å gi ut en annen tale. Så var det en bror som delte noe med meg der ute. Og han delte en nyhetsartikkel, Breaking News heter det. Og der står det Lady Gaga, og hun skriver I regret selling my soul to the dark forces of the Illuminati, satanisme, sier hun. At hun har solgt sjelen sin til Satan, det er jo noe som jeg har visst lenge. Ikke bare hun, men også veldig mange flere mennesker. Det er bare at det kommer mer og mer fram i dagen. Og det blir mer og mer normalisert. Jeg legger merke til en ting, at mørket det skjuler seg ikke lenger på den samme måten som det gjorde før. Folk har blitt mer tolerante overfor denne ondskapen som disse menneskene her bedriver. De tenker ikke over konsekvenser, og de tenker ikke over hva som kan skje med dem selv når de driver og lytter til budskap ifra mennesker som er under påvirkning av Satan. Vi ser Lady Gaga her. Det er en tragedie for denne arme sjelen. Må Gud se henne i nåde. Men det er så mange flere enn henne som har gjort akkurat samme. Mange flere enn dem som står frem og dem vi ser. Dem som kommer fram i en stjernestatus, hvor en da tar imot dyrkelse av seg selv. Dem har alltid vært under en påvirkning av mørket. Mørket lar ikke disse menneskene gå forbi seg. De ønsker ha sin del av kaka i menneskesjeler. Det er det det handler om for mørket, å frotse i menneskesjeler. Og når mennesker lytter til disse menneskene, disse stjernene da, som hun Lady Gaga her, som har solgt sin sjel til Satan, og opphøyer dem, gir dem oppmerksomhet, så gir de Satan ære og rom i
sine liv på grunn av den ånd som bor i disse. For i sjelen til disse mennesker som har solgt sin sjel til Satan, der bor hans demoner. Og disse, de leter etter mer bytte. De leter etter flere sjeler de kan innta. Når vi da lar oss påvirke av den ånd som bor i disse såkalte stjernene, så gir vi rom for demoner i våre liv. Det starter i sjelen, kjære venner. Liflige toner, musikalske toner, men som er preget av en ånd som bor i disse menneskene, som er preget av mørket. Demonene, de bor i disse tonene, og de leter etter en vei inn i tankelivet til mennesket, i følelseslivet til mennesket. Deres nærvær, deres eget nærvær, det som er i disse mørke, det påvirker sjelen til mennesket. Deres nærvær finner veien gjennom musikken, hvordan mennesker velger å lytte til deres budskap. For det er et skjult budskap som ligger her i åndens verden. Et budskap som ikke vi kan se med vårt blotte øyne, men som påvirker våre sjeler. Og her påvirkes mennesket da i sin sjel til urene tanker, som igjen er døren for demonene inn i sjelslivet til mennesket. Så musikkvenner, det er ikke så uskyldig som mange skal ha det til. Den ånd som bor i mennesket, det er den ånd vi blir påvirket av når vi lytter. Derfor skal vi vite hva vi lytter til, og ikke ta til oss av alt som er der ute. Du ser inn i hiphop og liksom til en popkultur, så ser du det seksuelle komme frem i mennesker. De preger sine budskap, et seksuelt budskap. De viser mye kropp. De viser mye begjær. Det er her de lever. For en ånd som er i disse menneskene, denne urene ånd som bor inni disse sjeler, den har et budskap å gi ut. Og den ønsker å fange flere sjeler, så de også kan komme inn i dette urene mønster som påvirker disse stjernene som da er i dette sjiktet som jeg her snakker om. Jeg vil ta et eksempel fra min ungdom. Jeg husker når jeg vokste opp, og det er ikke alle som kan tenke seg det at jeg har vært inne i rockemiljøet. Jeg har talt litt rundt det før. Men i min ungdom, i min uvitenhet, så kom jeg inn i et miljø som var preget av rock'n'roll. Og rockemusikken her, det gikk mer over i death metal, etter hvert mørk rock, tung rock. Og budskapet her, det kan du se, er preget av mørke. Det er preget av det som har med Satans rike å gjøre. Og det er ingenting med Guds rike å gjøre i det hele tatt. Det jeg beit meg merke i her, dere vet, jeg var inne i dette her som en kristen, som en som trodde på Jesus. Men jeg forvillet meg vekk ifra veien en liten stund, og så kom jeg inn i dette. Jeg hadde en veldig bra stemme, og jeg var da ettertraktet som vokalist. Og jeg begynte å få mange ekle, creepy opplevelser av åndeverden gjennom denne utfoldelsen som jeg drev med i rocken. Men en ting selv har man merket til, det var det at disse vennene mine, de som var i musikken, flere av disse begynte nå også å helle mer og mer mot mørket. Mørket ble en del av dem. Den inntok sjelen deres. Jeg kunne se det med mine øyne, hvordan sjelslivet deres ble påvirket. Og de begynte å prate om satanisme, om de ikke skulle begynne å drive litt med sånne ting. Og jeg kuttet jo litt lenger fremme der, så jeg fikk ikke være med på denne biten der og sett hva som skjedde med de. Men jeg har forstått i etterkant at disse menneskene, de gikk i helt feil
retning med livene sine. Kjære Jesus Kristus, det er ganske alvorlig det som er. Det er ikke bare for en kristen å lytte til all musikk. Hvis du tror det, så skal du lytte litt til det jeg har å si. Og så får du ta et valg av de konsekvensene det medfører for ditt liv. For det har en konsekvens å drive konsekvent og lytte til Satans ånd gjennom mennesker som da er påvirket av mørkets rike. Det er selvsagt forskjell på musikk. Du har folkemusikk. Du har countrymusikk, du har fine låter som ikke nødvendigvis da bare er preget av Satan. Men det er en ånden som er i mennesket som avgjør det du får ut av musikken. For musikken, den vil alltid påvirke din sjel. Jeg vil ta en liten historie til i denne perioden hvor da jeg vokste opp i dette rockemiljøet. Og jeg var jo fra barnsben av ganske åndelig. Fra jeg var 5 år gammel, så var åndeverden veldig virkelig for meg. Jeg begynte å se åndeverden som 5-åring. Og når jeg da kom inn i dette musikkmiljøet, så var det, jeg vet ikke hva som kunne skje, at jeg kunne være så dum og havne inn i dette. Men det var nok den avstanden som jeg i en liten periode hadde til Gud, som gjorde at disse demonene fikk dratt meg inn i musikken, i denne rockemusikken, i denne verden som jeg nå snakker om. På kveldene så begynte jeg å få besøk inn på rommet mitt av det som jeg kaller for skyggevesener, høyreiste vesener som da talte til meg, som ga meg løfter om ære og berømmelse hvis jeg bare ville gå med dem, og hvis jeg bare ville la meg prege av disse tonene som er i deres budskap, kan du da si. Jeg begynte også å skrive tekster, og jeg fikk tekster opp og, som Fallen Angels. Det gikk veldig mye på fallende engler og slike ting i denne åndsatmosfæren som påvirket meg. Men en kveld så ble jeg vekket opp i min ånd. Det var som jeg lå ned på rommet, husker jeg, nede i kjellerstuen hos mine foreldre. Og så bare bestemte jeg meg for at dette her er galt. Og så gikk jeg opp til min mor. Jeg hadde en herlig frelst mamma. Halleluja. Takk Gud for at jeg hadde en sånn mor i livet mitt. Som gikk sterkt med Herren, og som var vel kjent med den åndelige verden. Og så gikk jeg opp til henne, og så bekjente jeg alt sammen for mamma. Hun som hadde lært meg opp i veien med Jesus. Jeg bekjente hva jeg drev på med. Jeg bekjente mine opplevelser av åndeverden, de demoniske opplevelsene og det jeg så av disse høyreiste fallende englene. Jeg bekjente alt dette her. Og så sa jeg, mamma, jeg vil bort fra dette. Dette er ikke riktig. Jeg visste at det ikke var riktig. Jeg måtte komme meg vekk. Disse krefter, venner, de påvirker sjelslivet vårt. De var begynt å påvirke sjelslivet mitt. Jeg var kristen. Jeg var gjenfødt. Men de dro meg vekk ifra Herren. Og de åpnet opp en annen vei inn i mørket for min sjel. Jeg var i ferd med å tippe over og gå over til den andre siden. Og dette var veldig alvorlig. Og det var da den hellige ånd vekket meg opp av den dvalen av den søvnen jeg lå under. Og her begynte vi da å be, meg og mamma. Jeg omvendte meg, jeg ba Gud om tilgivelse, husker jeg. Og mamma hun ba for meg, og hun drev dette onde ut av min sjel, i det mektige navnet Jesus Kristus. For når sjelen er påvirket av demoner, da må den drives ut. Og den må drives bort ifra mennesket. Og jeg var i aller høyeste grad påvirket. Men halleluja, navnet Jesus
er større og sterkere enn alle andre navn. Så her opplevde jeg nok da en frihet i dette. Men nå skal du høre. Så kom kvelden. Vi gikk og la oss. Mamma gikk og la seg oppe. Hun skulle bare legge seg på sofaen litt. Sånn var det. Og slappe av litt. Og i det hun skal legge seg ned i sofaen og legge seg bakpå, så er det noe som tar tak i skuldrene på mamma og presser henne ned i sofaen, så hun bare ligger i sofaen og spreller. Og hun begynner å rope, i Jesu navn, hva er dette for noe? Og det bare presser henne mer og mer ned i sofaen. I Jesu navn, forsvinn, sier hun. Og så reiser hun, klarer hun, så slipper det taket, og så reiser hun seg opp i sofaen. Helt forfjamsa, så sitter hun på sofakanten. Men det er ikke slutt med det. Plutselig er det noen som tar tak bak i nakken på. Og det presser hodet hennes framover, imot gulvet. Presser hodet hennes helt ned i gulvet, så hun ligger framover i gulvet. Og hun roper ut. Mamma var en sterk åndelig kriger. Og hun ropte ut i det mektige navnet Jesus Kristus. I Jesu navn, jeg befaler dere, forsvinn i Jesu navn! Buff! Så var det borte. Mamma fortalte meg at hun satte seg på sofakanten etterpå. Helt forfjamsa. Og helt sjokkert, som hun sa. For hun hadde ikke trodd at disse kreftene på en måte kunne påvirke oss fysisk, ta tak i en fysisk på den måten som hun her opplevde. Det var en ny opplevelse for henne i hennes liv å kjenne på dette her. Og hun fortalte meg dette neste morgenen. Og dette er jo selvfølgelig ting som en tar da lærdom av. En ser dette. Også senere så har Herren også vist meg veldig mye i åndens verden. En tar lærdom av det. En lytter til det. Og en tar det til seg. Så en kan forstå mer av det som rører seg der ute. Dette er en liten historie bare av mange flere historier som jeg sikkert kunne fortalt. Både av det som jeg har sett og opplevd av åndeverden. Nå i senere tid, når Gud åpnet dørene, og når Gud åpnet budskapet til forståelsen av også hvordan demoner påvirker menneskene i vår verden. Dette er ting som Gud har lagt på mitt hjerte, og også å forkynne om, og også å lære om i det jeg kommer med. For vi lever i en verden som ligger i det onde. Vi lever i en verden som er påvirket av det onde. Denne verdens ånd, den har forblindet menneskene der ute. Den har forblindet de vantros sinn, så de ikke kan se lyset fra evangeliet om Kristus Jesus. For verden så er det sanselige som teller. Det er sjelen, sjelslivet. Det en kan tenke og det en kan føle, det er det som er virkeligheten for menneskene der ute. De ser ikke, og de forstår ikke. Når jeg nå snakker om musikk, og hvordan musikk kan påvirke menneskets sjeler, når den som utfører musikken er under påvirkning av mørkets rike, da forstår ikke verden dette. De fnyser på nesen, og de tror at den egentlig er litt sånn tullebok av et eller annet slag. En sånn gærning da, en sånn der fanatisk kristen som snakker mye tull. Men jeg snakker utifra erfaring, og jeg vet hva jeg snakker om. Jeg vet hva det dreier seg om. Og jeg vet hva det gjør med mennesket. Hvordan dette påvirker menneskesjelene. Så musikk, det er ikke bare musikk. Og en kristen, han kan slett ikke lytte til all musikk. Vi skal se hva som bor i mennesket, for vi tar til oss av det som mennesket har å dele med oss. Dette er svært viktig, kjære venner, og det er svært viktig å forstå disse tingene jeg her prater om. Venner, jeg vil dere skal legge merke til dette. Når vi hører forskjellige typer musikk,
så gir det en forskjellig type påvirkning for sjelslivet vårt. Vi kan få forskjellige typer tanker ut fra det vi hører. Og jeg er jo der da, når jeg hører et musikkstykke, så setter jeg det opp mot Kristus i meg. Jeg har jo Jesus i meg, og jeg har den hellige ånd. Og i mitt liv så er det ikke mye verdslig musikk som går igjennom sensuren som er i ånden. For jeg kjenner og jeg ser hva som er det skjulte budskapet i mennesket, hva som bor i det menneskets ånd som utfører sin musikk. Dette er ting som jeg da har trent opp min ånd på gjennom mange år, gjennom ting som Gud har vist meg, gjennom at jeg da skal også gi ut et budskap om disse tingene her, og at jeg har fått en forståelse ved ånden av hva dette her dreier seg om. Så bare legg merke til det. Får du tanker om Kristus Jesus i deg når du lytter til musikkstykket? Eller tar tanken deg til begjær? Tar tanken til deg til havesyke? Det som påvirker sjelen din, det viser deg også hva som bor i det menneske som utfører musikkstykket. Så her skal vi være veldig obs på det vi lytter til og det vi tar til oss. Satan, den fallende engel, en kjerub som Bibelen lærer oss med dekkede vinger, han sto og dekket tronen hos Gud. Og han var også lovsangsleder. Han ledet lovsangen i himmelen. Dere vet at disse englene her, de har store musikalske evner. Og de bruker musikken som mer enn noe annet i vår tid. Vi ser gjennom radio, programmer på radioen. Bare du skru på radioen, så har du siste nytt av det hotteste innen musikk. Det som fenger mest, det som drar mest tilhørere til seg. Englene, de fallende, de er i så mye av denne musikken. Målet deres er jo å fange sjeler, så de kan plante sine demoner inn i sjelslivet til mennesker. Men de er der, og de påvirker oss, og de har formidable evner. Evner som går langt utover det menneskelige tankesett når det kommer til musikk. For de har bedrevet musikk gjennom tusener av tusener av tusener av år før de falt ifra den levende Gud i himmelen, og før Gud styrtet dem ut. Når djevelen falt, så var det en tredjedel av englene som falt sammen med ham, som lot seg lokke av denne nye onde ånd, denne stolthetens ånd som er i stolthetens far. Han som falt ifra himmelen, som falt ifra alt som er godt der, og som er arving til alt som er mørkt, alt som er ondt, alt som er perverst, alt som er sykt, alt som ikke er godt på noen måte for mennesket. Venner, musikk, det påvirker våre liv i det daglige. Og vi skal være veldig obs på hva vi lytter til. Jeg ser det mer og mer, og jeg lytter jo ikke mye til radio. Jeg ser ikke TV engang. Det hender en gang iblant at jeg kikker litt fram på en nyhetssending, sånn spesielt nå som Israel står på trappene, bare for å se hva som skjer. Men hovedbudskapet i livet mitt, det ligger i den boka her, i Bibelen. Dette er skatten i livet vårt. Det er her vi skal være med våre liv. Og det er det vi skal lytte til. Og vi skal lytte til budskap ifra mennesker som har Herrens ånd i seg. Det er det som er riktig. Lytte til musikk som er gode for sjelen, og som ikke er påvirket av mørket.
Nå sier ikke jeg at all musikk er påvirket av mørket i en sånn veldig stor grad. Men det er mer påvirket enn hva mange tror. Vi kan se på menneskene som utfører musikken. Hva var inngangen i deres liv, og hva ble utgangen i deres liv? Endte det tragisk? Endte det godt? Hva er budskapet som de kommer med? Hvilken livsstil har disse menneskene? Hvordan levde de livet sitt? Og hvordan lever de livet sitt? Det viser oss også litt om hva ånd som bor i disse menneskene. Så utenfor dette så skal vi ta stilling til det vi lytter til. Nå spiller jeg ganske mye musikk enda selv. Jeg spiller gitar og jeg priser Herren. Det er mange herlige, gode, frelste låter å lytte til. Og det er der vi bør være med livene våre som kristne, kjære venner. Vi skal ikke lytte til hip-hop og slike ting, rock'n'roll, og tro at vi bare kan seile av gårde på fjær, og tro at det musikk, det er musikk. Da vet du ingenting om hva som foregår i kulissene av det du tar til deg. En kan begynne å unnskylde dette, fordi en ønsker å ha dette. Det er en annen ting. Jeg husket også at i en periode som jeg fortalte om her, hvor jeg da levde i dette mørket, hvor da rocken hadde inntatt min sjel og begynte å påvirke meg. Jeg unnskyldte det. Jeg husker mamma, hun advarte meg. Men jeg unnskyldte det og sa at jeg la meg ikke påvirke av sånt. Dette var bare tull og tøys. Det var bare ting nei, det her gikk veldig bra. Innerst inne i min ånd, så visste jeg det at det hun sa var sant. Men demonene hadde fått feste i min sjel. Det påvirket lysten. Det påvirket følelseslivet mitt. På en slik måte at jeg klarte ikke å la være. Jeg klarte ikke å bryte ut av dette mønstret. Helt til en dag, når Herren virkelig kom til meg og røsket tak i meg. En dag, når jeg så mørkets engler komme inn på rommet mitt, påvirke livet mitt. Jeg måtte bare bryte ut. Det var denne dagen som da min mor ba med meg. Og min mor fikk denne sterke opplevelsen av å bli angrepet av denne mørkets engel, som da var ute etter sjelen min. Denne mørkes engel, den talte også til meg og sa at jeg ikke skulle lytte til min mor. Bare fortsett med musikken, men på en måte da at ikke min mor ikke skulle vite det. Men han var avslørt. Jeg fikk en ny kursendring, og jeg kom ut av dette musikkmønsteret. Dette resulterte i at jeg lenge var skeptisk til musikk. Jeg var virkelig... virkelig fått en støkk i meg når jeg forstod hva ting dreide seg om. Og det gjorde sitt til at jeg var veldig forsiktig heretter. Jeg var veldig forsiktig med hva jeg lyttet til i fremtiden. Musikk, det er ånd. Og denne ånd som er i musikk, denne ånden som bor i en menneske som utfører musikken, det preger oss, det preger våre omgivelser, det preger vår sjel, og det fører oss inn på en vei. Og hvis ånden er feil, så fører oss inn på en feil ånd. Så vi skal være forsiktige med hva vi lytter til, og hva vi tar til oss av musikk der ute, kjære venner. Dette var bare et kort utdrag av det som går på musikk. Jeg har talt litt over dette. Jeg har hatt en lengre tale på dette som har med musikk å gjøre før. Men jeg kjente på her i dag morges at det er nok flere da som trenger å høre disse tingene som jeg her sier. Lytt ikke til mennesker, kristne mennesker, som sier det at det er det samme hva du hører på. Det er ikke det som teller. Disse har ikke åndelig innsikt og forståelse av hva som ligger bak i musikken. Vi skal se på dem som utfører musikken. Vi skal se på hva de preges av. Hva er deres hverdag? Hva er deres liv? Og hva er budskapet som de utsondrer i musikken som de gir ut?
Da ønsker jeg deg en velsignet fin dag videre. Himmelske Far, vi ber i det mektige navnet Jesus Kristus Herre, at du må gi oss hjertets opplatte øyne, Herre, så vi kan se virkeligheten, så vi kan se det åndelige, det som foregår i åndens verden, Herre. Jeg ber i Jesu navn, Herre, om blodets beskyttelse over alle seerne mine der ute. Jeg ber om englebeskyttelse over dem, Far, at du må beskytte deres tankeliv og deres sinnelag, Fader. Herre, at din ånd må påvirke vår ånd, Herre, så vi kan vandre rett inn på ditt åsyn, Far. Fader, vi tilber deg, og vi opphøyer deg, i det mektige navnet Jesus Kristus. Vi ærer deg, Gud og Lamme, og vi priser ditt hellige navn. Vi takker deg for denne dagen, Far. Vi takker deg for innsikt, Far. Vi takker deg for visdom, Far. Vi takker deg for kunnskap, Far. Så vi kan vokse, Herre, i erkjennelse av Jesus Kristus i våre liv. Priset være Herrens hellige navn. Israels hellige Gud. Abraham, Isak og Jakobs hellige Gud. I Jesu navn. Amen. Amen. På gjensyn, venner, så er jeg snart tilbake med flere taler.